Hvorfor tar det så lang tid å lage en vaksine? En vaksine den gis til friske folk, så det er lav aksept for bivirkninger. Først så må du finne ut hvordan denne vaksinen her skal se ut. Så man tenker på hvordan denne vaksinen her skal administreres og settes sammen for å gi best mulig effekt. Og så må man begynne å teste dette i modeller. Og da er det jo ofte dyremodeller som brukes, og det kan være vanskelig. Det er ikke sikkert at det finnes dyremodeller som er helt like, slik som mennesket er. For covid-19 så har dette vært et problem, for mus, som ofte er det vi tester slike ting i, får ikke covid-19. Så da må man begynne å finne andre modeller. Og selv etter at han har testet vaksiner i forskjellige dyremodeller, så kan det være at du må gå helt tilbake til start og endre på vaksinen din hvis den viser seg å ha dårlig effektivitet eller store bivirkninger. Og så kan du gå til mennesket når alt dette har lykkes. Og det første du gjør i mennesket da, er å teste om vaksinen er trygg for folk. Og da begynner du gjerne i få folk, en liten gruppe mennesker som får vaksinen, og så sjekker du for bivirkninger og ser at de er akseptable. Så kan du gå videre med, si, noen 100 folk, og teste om vaksinen er effektiv. Men det er klart, da må dette testes i en del av befolkningen som er utsatt for smitte. For svaret får du først når en god andel av de folkene har blitt smittet, og du kan måle effekten av vaksinen i forhold til folk som ikke fikk vaksine. Og når dette er gjort, og det ser lovende ut, så tester du i enda større skala i flere tusen folk. Og så må man være sikker på at vaksinen kan brukes i ulike land, i forskjellige etniske grupper og i forskjellige aldersgrupper. Så alt dette må egentlig på plass før du kan begynne å bruke vaksinen for alle. Så derfor så tar det veldig lang tid.